Ja, hallo. Da er det en stor glede å ønske velkommen til Nasjonal Jazzscene her på Victoria. I kveld har vi plateslippkonsert med Håkon Kornstad og prosjektet Tenor Battle. På 1950-tallet så betydde Tenor Battle at saksofonister utførte dueller der det var om å gjøre å spille hippest og fortest og kulest. Og de første som gjorde det var vel Sonny Stitt og Eddie Lockjaw Davis på Birdland i 1955. Siden så gjorde Sonny Rollins, Dexter Gordon og alle de store saksofonistene det samme. Håkon Kornstad har gitt begrepet en helt ny betydning ved at han spiller duell med seg selv som saksofonist og som sanger. Det er stor stas for oss å ha det plateslippet her for et helt utsolgt Victoria. Etter konserten er det mulig å få kjøpe plata ute i garderoben. Ta godt imot Håkon Kornstad, Tenor Battle. Ti segui come iride di pace lungo le vie del cielo. Io ti segui come un'amica foce della notte nel velo e ti senti nella luce.
Quando spunta la luna, mare chiaro, eppure li piscince fanno l'amore. Se ne vuota la lonna del mare, per la priezza cambiano colore. Quando spunta la luna, mare chiaro, a mare chiaro in c'è sta una fenestra, la passione mia c'è tutto lea. Lugaro vanno ad ora, in età la testa passa l'acqua per sotto e murmurea, a mare chiaro in cesta una finestra. Ah, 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 ah.
chiare c'è sta una finestra. Canistella sol lucente, non sape sto che cadu tiene in fronte. Stino in stella, lo saccio solamente in talu cuore ne tengo in fronte. Chi dice canistella sol lucente? Cetate caruli galaria, e doce quando mai ho tanto tempo di ospedale. La compagnia li suona con la voce, stasera una banda ho portata, stasera una sassofono ho portata. Scetate caruli all'aria dolce. Canistella sol lucente non sape suo che cadu tiene il fronte. Stido e stella lo saccio solamente in talu cuore ne tengo di fronte. Chi dice canistella sol lucente? Scetate caruli canaria e dolce quando mai ho tanto tempo di ospedale. La compagnia li suona con la voce, stasera una chitarra gli ho portato, stasera una sassofono ha portato.
Tusen takk. Vi begynte med en favoritt komponist av oss som heter Tosti. Francesco Paolo Tosti, som egentlig var en, ble en ganske sånn salongkomponist for societeten rundt omkring i Europa, tror jeg, har jeg lest meg opp på. Og det passer godt for oss. Sigbjørn Apeland på harmonium, mine damer og herrer. Lars-Henrik Johansen spiller cembalo og et hakkebrett. Bankebrett er sånn som unger holder på med. Hakkebrett, tror jeg vi kaller det. Per Sanussi spiller bass. Og Øyvind Skarbø spiller trommer. Utrolig gøy å være her, og utrolig fantastisk med så mye folk. For vi slipper plate. Jeg har ikke noe plate å slippe akkurat her, men vi selger de etterpå, som du sa. Vi skal fortsette med et instrumentalnummer som vi liker veldig godt, som er fra operan Pagliacci. Det heter Vesti la Giubba. Ta på deg kappen, eller klovnedrakten, eller hva det er man. Det handler om. Thank you.
Thank you.
sguardo io giro, le tue vaghe sembianze, amore in me dipinge, il mio pensiero si finge, le più tusen takk. Etter Perlefisker-arien fra Perlefiskerne, altså Nadirs arie, Je crois s'entendre encore, så gjorde vi en liten barokk seksjon med Lars-Henrik Johansen, og det var altså først Lasciate mi morire, og så Odel mio dolce ardor. Vi fortsetter med en liten napolitansk sang igjen. L'ultima canzone, det betyr den siste sang, men det er det ikke. Han detto che domani Nina vi fate sposa ed io vi canto ancora la serenata. L'are deserti piani, l'anello valli ombrosa, o quante volte a voi l'ho ricantata. Quante volte a voi l'ho ricantata. Foglia di rosa, o fiore d'amaranto, se ti fai sposa, io sì so sempre accanto. Foglia di rosa, o fiore d'amaranto,
accanto foglia di rosa. Domani avrete intorno feste, sorrisi e fiori, e penserete ai nostri vecchi amori. Ma sempre notte e giorno, piena di passione, verrà gemendo a voi la mia canzone. Gemendo la mia canzone. Tusen takk. Alle disse napolitanske sangene her minner meg liksom litt om da jeg leide denne New York-leiligheten og jobbet med en fantastisk sangerinne som heter Pamela. Og så prøver jeg, så er det hele tiden inne i hodet mitt, så sier Pamela, move your ear, Håkon, move your ear. Pamela hadde en fantastisk, altså historien var jo det, altså jeg kan jo godt ta den kortversjonen av historien. Historien var at jeg var i New York og, som jazzmusiker, og hadde lyst til å spille med folk, bli tatt ut av komfortzonen, som det heter så fint. Jeg var egentlig litt sånn lei av fri jazz, på en måte. Jeg ville gjerne liksom, at, tenk hvis jeg fant en eller annen folkemusiker som liksom fra Eritrea eller et eller annet som bare reiv meg med og skulle ha meg med til å spille saksofon, så kunne jeg liksom lært noe nytt. Men jeg traff aldri han. Men jeg spilte masse, og det var veldig gøy. Jeg spilte masse i klubber nede i East Village og alt mulig rart. Og så plutselig så ringte Geir, en kompis, og lurte på om jeg hadde lyst til å være med i operan, Metropolitan. Og jeg var egentlig ganske skeptisk. Min mor og jeg hadde vært på Metropolitan før. Eller vi var ikke i Metropolitan, det var faktisk New York City Opera. Men da sovna vi. Det kan ha vært jetlag, jeg tror kanskje det. Men i hvert fall, jeg ble noe med. Og da husker jeg vi kom inn i denne digre salen, som da er gullbelagt. Hele rommet er jo lagt med gull, så hvis det går i underskudd, så kan det sikkert bare pelle av det gullet og så. Og sånn. Og det var svære lysekroner som ble heist opp, og digre lysekroner på folk også. Alle hadde så masse smykker at, ja. Og jeg satt ved siden av en mann som var kanskje 150 år, og han sa, «Welcome to our world!» Så jeg var fortsatt skeptisk da. Men så går teppet opp, og orkestret begynner å spille overturen til Cavalleria Rusticana. Og så går det liksom sånn 7 sekunder eller noe sånt, og da sitter jeg og fryser på ryggen, og så går det kanskje 7 sekunder til, og så sitter jeg og gråter.
Og synes dette er helt fantastisk vakkert og så utrolig sånn tidløst og sånn. Og ikke eritreisk, men fantastisk musikk. Men det som skjedde videre da var at jeg traff faktisk bare en uke etterpå så traff jeg en sopran som jeg endte opp med å stå og prøve å spille litt sånn saksofon på Schubert-lieder som hun sang. Og det funket ikke så veldig bra. Og så tror jeg at det var et eller annet som ringte i bakhodet mitt, som kanskje hadde bygget seg opp over noe tid, som gjorde at jeg sa til henne, I wanna sing too. This is New York, you know. So. Hun plukket opp telefonen og ringte til sin sanglærer, som hun var veldig fornøyd med. Yes, hello. Yeah, this is Håkon from Norway. I would like to learn to sing, to take some singing lessons. I'm a saxophone player. Yes, I'm in for an adventure. Come see me tomorrow, sa damen. Og jeg troppet opp på Upper West Side, omtrent to gater fra operan, der antageligvis rundt der så bor det veldig mye operasangere, og sopraner og folk, du hører liksom, når du går rundt på gata der, så hører du sånn brrrr, folk går liksom rundt sånn, der. Men jeg ringer nå på, og døren åpner seg, og det kommer en dame ut med svært rødt hår og full scenesminke, ser fantastisk ut, selv om jeg tror kanskje det var noen år siden hun stod på en scene. Og jeg ser inn i en sånn New York-leilighet med et hjørne, det er de gule drosjene farer nedover Broadway, det er et piano der, et flygel, ikke et cembalo, men et flygel. Det er en bokhylle full av libretti. Og Pamela sier, So, Håkon, what do you want to sing? Do you have any repertoire? No. I was at the Met Opera for the first time. Yes, I know what the Met Opera is. I was at the Met Opera for the first time last Tuesday, you see. So I would just like to learn to sing opera. I think opera is not... Well, okay. Let's start. Og så begynte vi med disse øvelsene. Og da var det altså... Sånn som alle går rundt på gata. Og så var det... Vive vavavo, mime mamomo. Og så var det Hangene mi-mi-mi-mi-mi-mi-mi-mi. Hangene mi-mi-mi-mi. Det er en øvelse fra Iran. Hangene mi. Og så gikk det cirka en og en halv time holdt vi på med dette her da. Og så sa Pamela, Well, Håkon, I think there's a voice in there. Somewhere! Og da var det på en måte gjort. Da var jeg også i gang med å gå rundt på Upper West Side. Og så kom jeg hjem til Norge og tok timer der, og så gikk liksom sågan, og så søkte jeg på operahøyskolen som den eldste eleven de hadde noen gang, tror jeg. Jeg husker jeg skulle inn på audition der, så satt liksom de andre sangerne som sånn, Hvor gammel er du egentlig? Altså, er det ikke egentlig sånn at du må ha liksom full bachelor i sang fra musikkhøyskolen for å søke her? Altså, nei, jeg vet ikke. Men jeg kom nå inn da, i hvert fall. Og gjorde masse roller og koser meg veldig og synger så mye opera som jeg klarer. Og vi skal fortsette vi nå med... Ja. Med litt sånn det, nå blir det litt sånn litt opera-arier litt hva heter det? Instrumentalt heter det når det ikke er sang en fra Sadko av Rimsky-Korsakov som vi skal gjøre og så skal vi litt innom Puccini og så skal vi ende opp da med Massenet så håper vi dere koser dere videre. Veldig hyggelig å ha dere her.
Tusen takk. Vi skal få nå, det ble liksom ikke noe Puccini inne der, eller kan vi kan si at det kanskje var noe Puccini inne der. Det var i hvert fall liksom drama og ja, et eller annet. Ikke sant? Ja. Blues med cembalo rett og slett. Vi skal få lov å gjøre det som er foreløpig siste låt for dere. Og det en fransk... Snakke denne her kanskje bedre. Fransk arie, mine damer og herrer. Den heter En fermant les yeux. Og da det faktisk lov å lukke øynene når man synger, for det betyr akkurat det. Mens jeg lukker øynene. Den fra Manon. Manon. Fermant les yeux, je vois là-bas une noble retraite, une maisonnette toute blanche au fond des Oh.
Men jeg har i hvert fall en til. Il flotto m'aspetta, se molla di pianto la donna diletta, dicendomi addio, dicendomi addio, le donne tradio, tradì l'amore mio. Lacere vele l'alma in tempesta, i solchi son frange dell'onda in funesta, l'inverno ed il cielo irati sfidar, l'inverno ed il cielo irati sfidar. Sole e città esplora divina, gli eventi non possono i fulmi, la rabbia dei venti, la morte e l'amore sviarmi dal mar. No, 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 la morte, l'amore, sviarmi dal mar, la morte, l'amore, sviarmi dal mar. Thank you.
aurora che m'agita in grembo. Se scosso mi sveglio ai fischi del lembo, ripeto fra tuoni, ripeto fra tuoni, le dolci canzoni, le dolci canzoni. Le canzoni del tetto natia, i baci ricordano l'ultimo addio, e tutto racendo le forze del cuore, e tutto racendo le forze del cuore. Su, dunque risuoni la tua profezia di ciò che può sorgere dal fato qual sia, nell'anima nostra non entra terror, non entra terror. Non entra terror, ma l'anima nostra non entra terror. Tusen takk. Takk. Det er ikke oss dere skal klappe for, det er Giuseppe Verdi, faktisk. Det var fra Maskeballet. Nå skal vi... vi tar en liten til, vi. Da hopper vi til Strauss, som har skrevet en fin liten... jo, den yngre, da. Eller den nyeste, holdt jeg på å si. Som skrev så mange fine operaer. Ja, ikke den helt nyeste, kanskje. Siste innen Strauss skal vi til nå. Han skrev en del operaer og litt forskjellig, og så har han skrevet noen vakre lider, og en av de skal vi lide oss i. Nei, skal vi spille og synge, og den heter Morgen. Weiten Wogen blauen
Thank you.